Disse kakene smaker faktisk litt som pepperkaker, men de har en veldig spesiell ingrediens. Furubark. Furubark er for mange kjent som en type nødmat, som man blant annet tydde til ved melmangel før i tiden. Men det var da innebarken på furuen man brukte. Jeg bruker ikke innebark, ettersom man kan skade treet stygt ved å ta denne barken fra treet. Den ytre brune barken derimot faller lett av, og er derfor mer skånsom å sanke. Den brune ytterbarken inneholder ikke så veldig mye næring, men den er desto sterkere som smakstilsetning i bakst. Den smaker litt sånn som furuen lukter. Jeg finner ofte fine barkeflak på bakken rundt treet. Jeg plukker ikke med meg bark med mose eller lignende på, ettersom jeg ikke vet om det er giftig. Dette er vår vanligste norske furu, Pinus sylvestris. Den har korte nåler sammenlignet med en del andre furuarter, og de vokser i par på 2 og 2. Barken er gråbrun og blir mer oransjeaktig inne ved grenene og oppe på stammen. Det finnes giftige furutyper. I Norge vokser disse stort sett i parker og hager, men de kan forville seg opp i skogholt. Så det er viktig at du er sikker på at furuen du plukker fra er rett type. Vær også veldig obs på å ikke forveksle den med barlind. Barlind er svært giftig, men ikke så vanskelig å skille fra furu. Nålene vokser ikke i par, slik som på furu, og de er flate og mer lyse på undersida. Når jeg skal lære om spiselige ville planter for å bli sikker når jeg sanker, er bøker alltid det første stedet jeg leter. På Fana bibliotek har vi mange veldig fine bøker om sanking. Og spesielt vil jeg anbefale deg disse. Medisinplanter i Norge, håndplukk og plukk selv. Oppskriften jeg nå skal dele med dere er bygget videre på fra en oppskrift jeg fant i boken Håndplukk. Du trenger ca. 5 spiseskjeer furubarkmel, 100 gram hvetemel, 75 gram sukker, gjerne både brunt og hvitt, 120 gram smør, 2 teskjeer bakepulver, 1 teskje mjødortpulver, 1 egg, en skvett med vann og en klype salt. Knekk barken opp i små biter. Sett den i ovnen på 100 grader og la det tørke i ca. 1 time. Eller til det er helt tørt. Kvern barken til mel i en kjøkkenmaskin. Bland alt det tørre i en bolle. Kutt smøret i terninger og smuldre det inn med det tørre. Bruk en sil til å sile det fine barkmelet fra de grove barkbitene, og tilsett dette.
Det kan være lurt å smake seg litt fram her til hvor mye smak du vil ha fra furu. Tilsett egget og en skvett med vann. Rull deigen forsiktig ut til en pølse og skjær denne i skiver. Plasser skivene på et brett og stek i ovnen på 190 grader i ca. 15 minutter. Kjeksene er veldig gode med kremost eller blåmuggost på. Jeg serverer dem med honningkonserverte furublomster, granskudd i olje for syrlighet og lerkesirup, og røsling for pynt.